bryte den resen opp, eller? Ikke prøv på noe. Hallo? Nei. Hva er det som du var ferdig nå? Fanget min innbruddstyv. Innbruddstyv. Om det vepna? Ja. Hva skal du såpne den? Usi. Usi? Meget farlig åpen. Ja. Da, du kan ta det av han, du. Ok? Tar du den i fengsel. Men, pass på, han kan finne på noe lurt. Det har vi opplevd før. Ikke at det du som har opplevd det før. Du har rett å holde kjapt, så alt blir brukt mot det. Bløytene, helvete til gråten. Ja, har du fått en bakke glas og slå nå? Du mistet den. Hæ? Du mistet den. Ta den mitt da. Det er greit. Hvordan sier den? Hvordan har du mistet noen? Som har tungen på seg? Hva var det han? Nattetanter! Så mister du jobben din. Hater nytta også! Har du forstått det? Du skal ut igjen og hente han! Her er noe for å stekke tomaten og legge igjen til halsen. Skal jeg la igjen med pistolen neste? Der. Ja, hva er det nå da? Vi fant noen spor. Er det ikke sant? Du er så steik at du måtte ikke bruke plastikkanske, du da, en... Ja, ja, jeg har i hvert fall ikke holdt inn i handskene. Kanskje vi får til å kunne gå og finne og trykke inn i det. Ja. Da jobber vi ned, ja. Ja, satt den ned, ja. Ja, du går ut. Og så sjekker jeg om du kan finne noe her i... ...karen. Ok? Ok? Har du forstått seg? Ja. Ja. Du har vel ikke åpen. Du kan ikke bruke
noe til å bevise. Så, du kan få våpenet mitt. Ok. Lade til deg. Ja. Få ravverkningen og avspring. Gå og legg det på benken min. Klart å holde pulsen. Nei, den var kutt. Bli der imens. Vi går opp i treet og sjekker om det er noe av politiet rundt omkring.